Halla, folkens. Arve, eller din lokale trønder her. Og velkommen til en helt ny video på kanalen. I denne videoen tenkte jeg skulle vise dere hvordan setupet mitt ser ut nå. Her ser dere da PC-en min. Og her ser dere da også rattet og pedalene mine. Det bruker jeg da når jeg spiller Euro Truck Simulator 2, eller American Truck Simulator, sånt, og så det på PC-en. Her er da PlayStation 5-maskinen med, og PlayStation 5-skjermen. Og her ser dere da en liten pyntegjenstand som da er Il Tempo Gigante fra Flåklypa Grand Prix. Ja, og det var egentlig det jeg ville si og vise i denne videoen. Her. Arve, eller din lokale trønder. Her. Vi snakkes. Ha det!